God dag og hjertelig velkommen til en ny episode av Kanskje jeg gjennomfører med Telegraf Sjalenke. Vi gjennomgår en liten challenge som jeg har funnet opp, hvor jeg skal besvare spørsmål i en Telegraph-artikkel som har 25 spørsmål som du skal stille ungene dine for å bli bedre kjent med dem. Men jeg spør meg selv i stedet. Derfor er denne her, spørsmål 16 kom vi til sist. Derfor er den litt vanskelig å svare på. Der står det rett og slett «How do you describe me to your friends?» som da går ut ifra at det er mora eller faren som da spør dette spørsmålet. Og jeg har ikke min mor eller min far her for øyeblikket, så det, altså, ikke at de er døde da, men åh faen! Autoscroller-level, det er, har vi alt vært glad i. Nei, så den blir litt vanskelig å svare på, så den hopper vi elegant over. Da skal vi se, jeg skal bare komme til et sted der faktisk er trygt å lese opp spørsmål. Det er jo ikke trygt å lese opp noe sted her, fordi jævla autoscroller-level. Her kan jeg lese opp. What is the most disgusting thing you can think of? Den er litt artig da. Den er litt morsom. Jeg vil ha en stjerne der. Run, Forrest! Er det noe forbi her? Gud, det var nesten. What is the most disgusting thing you can think of? Den er litt lei. Jeg vet jo at det er en ting jeg synes er superekkelt, og det er blekkspruter. Jeg synes blekkspruter er superekle. Samtidig som de er veldig fascinerende da. Så det er en sånn fin blanding. Men definitivt, jeg synes jeg alltid syntes at blekkspruter har vært veldig ekle. Jeg alltid synes de har vært veldig fascinerende, innenfor sånn at for eksempel de kan liksom presse seg gjennom høl som er så små som femkroning og liksom, jeg vet ikke, de kan gjøre ting som er helt sånn umenneskelig da. Men de kan gjøre ting som på en måte er, ikke gir mening for meg. Fordi blekkspruter kan jo bli kjempestore. Men at de skal få plass igjennom et jævla femkronehøl. Så det er litt sånn, skal vi se. Fuck, jeg trenger ikke det. I'm a cat bitch. Nei, så blekkspruter synes jeg er veldig ekle. De er veldig ekle. Hva mer er det som er ekkelt da? Mobbing. Jeg synes mobbing er skikkelig ekkelt. Når jeg for eksempel, nei. Nå vet jeg hva, jo, altså. Ok, mobbing da. Nå har du liksom 6 tanker i hodet på en gang, Mattis. Det funker ikke. Nei, det er mobbing er det første. Å se folk bli mobba, både på å si ut i det virkelige liv, men også på YouTube og i serier. Og, ja, overalt da. Om det er enten virkelig eller ikke virkelig, så er det ekkelt å se på. Det blir litt sånn dårlig. Det kan komme mye av egen erfaring også i tillegg da. At det oppleves ekkelt for meg da. Den andre av de 6 tankene jeg fikk i huet samtidig, det var dyremishandling. Dyremishandling, det kommer jeg aldri over. Det er noe av det jævligste jeg kan se på. Jeg blir fryktelig sint. Jeg blir skuffet. Jeg synes bare hele greia egentlig er super ekkel. Så dyremishandling, det vil jeg påstå er noe av det mer ekle jeg vet om da. Det vil jeg påstå. Nei, det holder rett og slett bare å se på en video på YouTube, og jeg blir fysisk dårlig inni meg. Jeg blir sint. Sist gang jeg så holdt jeg på å knuse mobilskjermen, fordi jeg vet ikke, jeg blir så sint jeg liksom må få noe utløp til annet slag. Og det er, ja, jeg blir bare så jævlig sint da. Jeg er veldig heldig at kjæresten min deler den entusiasmen med meg. Det er jeg veldig, veldig glad for. Det er vel de to tingene jeg synes er veldig, de tre tingene blir, som jeg synes er veldig ekkelt da. Det er dyremishandling, mobbing og blekksprut. Spørsmål nummer 18 lyder som følger. What is the first thing you can remember? Den er kul. Hva skjer med at, er det en bug? Ser du at det er noe der? Wow, den var godt gjemt. Men nei, the first thing you can remember. Den er litt fun da. Det første jeg kan huske, hva i all verden er det? Jeg husker at jeg lærte meg å lese. Og så innbiller jeg meg. Altså, det at jeg lærte meg å lese, det husker jeg veldig godt.
Nå skal det jo nevnes det at jeg har veldig dårlig hukommelse fra når jeg var liten, og det gjelder egentlig sånn i nyere tid også da. Altså nyere tid i form av liksom når jeg fortsatt var barn da. Jeg har veldig dårlig hukommelse, husker veldig lite fra barndommen min da. Men det første jeg kan huske, det er en ting som jeg mener at jeg husker. Men jeg tror egentlig det er bare det at jeg har finnet opp et minne. Jeg tror det er mest det. Fordi jeg mener å huske at jeg sitter på fanget til det som er min bestemor, blir det vel, tror jeg. Og det mener jeg at jeg husker, men så er det også et bilde hjemme av nettopp det. Så jeg tror heller det at det er jeg som har finnet opp et minne, rett og slett. Men det første jeg kan huske, det var at jeg lærte å lese. Det husker jeg tydelig, og det skjedde relativt tidlig. Da husker jeg at jeg satt på stuegulvet. Hjemme der jeg kommer fra. Hui! Nei! Den hadde jeg helt ærlig glemt. Den her er The Real Thing, da. Og så hadde jeg sånn der lære seg å lese spill, da. Det var rett og slett bare sånne små blokker som det var bokstaver på. Ikke den type, ikke sånne kvadratiske blokker, da, men flate firkanter, da. Som det var bokstaver på, som da kunne sette sammen til ord, da. Og jeg vet ikke om spillet var designet til at man skulle lære seg å lese eller noe, men jeg husker veldig tidlig at det var sånn jeg lærte å lese. Det husker jeg. Jeg husker veldig godt at jeg drev og satt sammen forskjellige bokstaver. Og det som er ekstra weird nå, det er at jeg tror jeg husker det første ordet jeg lærte meg. Dette er skikkelig rart, faktisk. Men jeg tror det første ordet jeg lærte meg å skrive, eller å lese, eller sette sammen, det var ordet sol. Eller sol, som man sier. Det er litt sånn rart, fordi jeg tror ikke jeg kom inn på det før nå. Fordi jeg husker det var en S. Og når jeg sa det høyt nå, så mener jeg at det også var en... Det var en O der. Og det gir jo mening også, fordi sol er jo et veldig kort ord. For jeg husker liksom at det gikk et sånn lys opp for meg, da. Sånn der... Shit! Hvis jeg har en S der, så er det en S-lyd. Og hvis jeg putter den med O, så blir det liksom so. Hvis jeg putter en L på der i tillegg, så blir det sol. Lærer nye ting om meg selv på, kanskje enda bedre. Det er ikke dårlig. Men, vet dere hva? Det er også godt mulig at jeg lærer noe mer om meg selv i neste episode av Kanskje Gjennomfører. Fy faen, det var nice. Tusen takk for at dere så på denne episoden av Kanskje Jeg Gjennomfører, og så prates vi i neste episode. Ha det bra! Shamara Kira, Samara Mura, Sikana Sika, Samara Kira.